Neumann Bygg. Hos Neumann finner du kjøkken, bad, garderobe, ovn og peis, tapet, fliser, parkett, maling, vegg og takplater, stein, dører, tak, trelast, verktøy og sykt mye mer. Ja, vi har rett og slett et sykt bra utvalg. Og sykt bra folk på alle avdelinger, som hjelper deg slik at du får et sykt bra resultat. Neumann på Raglamyr. Neumann. Sykt bra, rett og slett.